Hallo i natten, folkens. Da undertegnet ute går tur igjen, og da det pratevideo som gjelder. Det var debatten på NRK TV i kveld på tirsdag, som alltid på tirsdager. Og der var det prat på disse demonstranter som driver og protesterer mot vindkraftanlegget på Fosen. Så da pratet de det om det. Og da tenkte jeg at jeg skulle si litt ord om mine synspunkter på den saken. Jeg har jo ikke visst allverda om den saken frem til i kveld. Men jeg har sett disse ungdommer som har protestert inne i Oslo på departementet der. Og først og fremst så må jeg si at jeg et motstander til sånne politiske demonstrasjoner. Der demonstranter blokker innganger og trafikk og alt mulig sånn. Benytter seg til det med sivil ulydighet, det er jeg stor motstander til. Så det er ikke noe sans for, uansett hva saken gjelder. Så det er negativ, uansett hva det er. Jeg mener at hvis du vil fremme dine politiske synspunkter, så bør du ikke ha rette sivil ulydighet vegen å gå. Da bør du melde inn et politisk parti, og jobbe frem saken dine innenfra i det partiet. Når det gjelder vindkraftsaken på Fosen, så i utgangspunktet så høres det ut som samen har alt, har retten på sin side, rensamen på Fosen. Men i debatten i kveld så kom det fram litt andre synspunkter også, til og med fra andre samiske kanter. Og det var jo ei oppe i Nordkalottfolket, var det hun representerte. Hun var negativ til seg protestet, og hun mente at dette var ikke noe som nødvendigvis talte alle saker oppe i Finnmark, og ikke alle samer heller. Det var kun rendriftssamer som ble favorisert. Kun rendriften som ble prioritert. Andre næringsveier ble nedprioritert til fordel for rendriftssamer. Så det virker på henne som om det var litt sånn urettferdig behandling da, oppe i Finnmark. Da samer som driver med andre næringsveier enn rendrift. Og det var jo også en advokat og økonom der, siviløkonom, som sa at rendrifta, den brakte inn kanskje kjøtt for 275 000 kroner i året, mens vindkraftparken på Fosen, den brakte inn millioner til inntekter og kostet milliarder å sette opp. Den kostet jo 6 milliarder å sette opp. Og noen trodde det skulle koste kanskje 2 milliarder å ta det ned. Og da mente han advokaten at der var det, der burde de sette, altså, der burde de tiltakene da, som ble sett i gang for å minske skaden for rendriften. De måtte være forholdsmessige, de tiltakene som ble satt i verk, måtte være forholdsmessige, som det heter. Og da mente han at det ikke var forholdsmessig å rive en vindpark til 6 milliarder, når det kun er noen få hundre tusen inntekter for noen som driver med rendrift. Da var det ikke forholdsmessig, og det er jeg helt enig i. Det er ikke forholdsmessig å ødelegge noe til 6 milliarder når du gjør det til fordel for noe som kanskje innbringer en 200-300 tusen i året. Samtidig så må minoriteten skal bli sett og hørt. Så det var en del motstridende utsagn i debatten i kveld. Og selv så er jeg i utgangspunktet positivt til vindkraft. Og jeg ser at vindkraft kan bidra til nye arbeidsplasser. Og bidra til økt verdiskapning i samfunnet. Og da må også det vega litt. Og ikke kun at samer skal bestemme alt. At de skal ha førsteretten, da, kan du si, på alt som har med naturressurser og naturområder
før jeg kunne drive med reindrift. Nå er ikke jeg noen ekspert på et område selv, så jeg prater ut ifra det jeg tenker selv, og ut ifra det de sa på debatten i kveld. Så jeg fikk høre saken fra to sider, og det var interessant. Og slik jeg ser det nå, så støtter jeg at de ikke skal rive vindparken, men at de skal kanskje sette inn noen tiltak som gjør skaden mindre for reinsdyra som beiter der, og for de samene som driver med reindriften. Slik at både vindparken og samen, reinsamen, kan drive side om side og fungere i samarbeid. Både vindkraftparken og beitinga og reinen. Det vil være det ideelle at de finner noe mindre inngripende tiltak enn å rive hele parken. Det er min mening at de bør finne en mellomløsning der. Og ikke skyte spurv med kanoner nærmest. Når det finnes bedre og mindre inngripende løsninger, da, kan du si. Da tror jeg jeg har sagt nok om den saken. Ta gjerne mot kommentar under, men husk, skriv det noe usakelig nå. Hvis du skriver bare tull, som noen gjør, da blir du skjult ifra kanalen min. Da vil ikke kommentarer dine vises heretter. Jeg har skjult et par stykker på kanalen min, som har kommet med usakelige og sånne fjasete, tullete kommentarer. De har jeg skjult ifra profilen min. Og jeg kommer til å skjule flere hvis noen kommer med noen sånne usakelige utsagn i kommentarfeltet som ikke vedrører saken. Så husk på det, jeg vil ha saklige kommentarer som dreier seg om det jeg prater om, og ikke noe like fjas og tull. Men skriv kommentarene til andre hvis du har noe seriøst å si. Tar imot både dere som er uenige og dere som er enige med meg. Jeg vil høre fra begge sider. Og så skal ikke jeg skape en sånn voldsom diskusjon i kommentarfeltet fra min egen side. Dere skal få lov til å si det dere vil. Og så skal jeg bare bekrefte at jeg har mottatt og lese det jeg skal skrive i. Og komme med litt sånne korte tilbakemeldinger. Men jeg kommer ikke til å gå inn på noen store diskusjoner i kommentarfeltet. For det er noe som hører Facebook til og ikke YouTube, slik jeg ser det. Diskusjoner får ta på Facebook. På YouTube får det være litt mer høflig og formell. Føler jeg da, i kommentarfeltet. I hvert fall vi som har kanaler der, bør være litt mer formelle og seriøse. Og høflige og sånn. Og ikke starte voldsomme krangler. Det synes jeg ikke jeg hører hjemme i et kommentarfelt på YouTube. Da fikk jeg sagt litt om det også, men da avrunder jeg, for nå prater jeg 8 minutter. Takk for at du har sett på. Vi høres ved en senere anledning.